Hello guys, Bilma's channel here again. I have a new example prova for the Samfunnskunnskap. I hope it will help you to pass the exam, guys. So now we can start. We have to start this book first. So we are going to use the book now. And then we can start the exam. So here's the question, guys. This number one question. Hvem bestemmer hva som skal læres i den offentlige skole i Norge? And the answer, guys, is Stortinget. And then we go to the next. Number two. Hvor mange prosent av studentene i Norge i dag er kvinner? The answer is 60%. And then next. Hvem må respektere grensene for ytringsfriheten? The answer, guys, is alle. Neste. Hva er den viktigste oppgaven til i fagforening? The answer is forhandle om lønn og andre rettigheter. This one. Neste. Number five. Hva et eksempel på en velferdsordning. Oh, herregud, it's a little bit difficult. But well, guys, we have to. Velferdsordning in Norge. The answer, guys, is this one. Gratis opphold på offentlige sykehus for alle. Neste. Number six. Hva har NAV ansvaret for? The answer, guys, is trygg og sosial hjelp. Neste. Hvem tjener i gjennomsnitt mest i Norge? The answer, guys, is men. Neste. En omskjæring av jenter lov i Norge. Er omskjæring av jenter lov i Norge? The answer, guys, is nei, det er forbudt. Det er den der. Så neste. Hva barnetrygd? The answer, guys, is økonomisk støtte som alle foreldre får til barna fyller 18 år. Det er den, this one, guys. Neste. Hva dugnad? Dugnad, guys, det et frivillig arbeid uten lønn. Det den der. Neste. Hvor mange prosent av par som bor sammen gift? The answer, guys, is 70. Neste. Hvem får automatisk foreldre ansvaret hvis man får barn uten å være gift? Det moren, guys. Det mamma. Neste. Hva frivillig arbeid? Det guys, som
Den alone arbeid without payment, guys. This one. Neste. Hva betyr det at Norge har et offentlig helsevesen? The answer, guys, is at staten tar ansvaret for at alle får behandling. This one, guys. Neste. Number 15. Hva er dette trenger du for å åpne en bankkonto i Norge? The answer, guys, is this one. Et norsk personnummer eller et norsk D-nummer. Og så neste. Hva kan negativ sosial kontroll føre til? The answer, guys, is et person ikke kan leve et selvstendig liv. This one, guys. Så neste. Hvordan er Norge inndelt? The answer, guys, is et fylke har vanligvis flere kommuner. Det er den, guys. Neste. Hvor i Norge regner det mest? Det er på Vestlandet, guys. Der er mye regn. Neste. Når er samefolkets dag? Det er 6. februar, guys. Neste. Hva betyr at Norge er et sekulært samfunn? And the answer, guys, is religion preger ikke samfunnet i stor grad. This one, guys. Neste. Hvem jobber mest deltid? Det er kvinner, guys. Neste. Hvilken av disse gruppene er en nasjonal minoritet i Norge? Kvinner, guys. Kvinner. Neste. Hva var svart døden? The answer, guys, is en pandemi som drifte en tredjedel av Norges befolkning. Guys, this is this first one, guys. Neste. Hva kalles perioden mellom første og andre verdenskrig i Norge? The answer, guys, is mellomkrigstiden. Neste. Hva betyr rettssikkerhet? Sorry, guys. Hva betyr rettssikkerhet? The answer, guys, is ingen skal i fengsel uten rettssak først. This one. Neste. Hvem er den øverste statsmakten i Norge? This one, guys. Stortinget. Neste.
Hvorfor har Norge delt makten mellom tre uavhengige myndigheter? Maktfordelingsprinsippet. The answer, guys, is for at ingen av myndighetene skal få for stort makt alene. Det betyr, guys, yes, one. Neste. Hva mener vi med allemannsretten? The answer, guys, is retten til fri bruk av naturen. This one, guys. Neste. Når fikk Norge egen grunnlov? The answer, guys, is 17 i mai 1814. Neste. Hvilken internasjonal organisasjon er Norge medlem av? Det er FN og NATO, guys. FN og NATO. Neste. Hva har vært et viktig mål for kvinnebevegelsen? The answer, guys, is like muligheter for kvinner og menn. This one. Neste. This is the last, guys. Hva er et viktig grunnlag for demokratiet? The answer, guys, is tillit mellom myndighetene og innbyggerne. This one, guys. So, we have to check now, guys, our answer. Check here. And we are going to, let's see if all the my answer are correct. And then you have to leave it in. Have to leave it in. Do see. So all the answer, guys, are correct. So you can practice. Look at, guys, 32 of 32 mulie point. So you can have practice on that question, guys, because some of this question is also coming in that Samfunnskunnskap exam. So I hope it will help you a little bit, guys. And thank you for watching. I hope you continue to support my channel. And by supporting it, please press the subscribe button and comment, like, and share. Thank you, guys. See you on my next video. God bless us all. Bye.